Da hadde jeg glemt hvor slitsomt det var. Det går an å henge på i noen hundre meter, men da er det slutt også. Nei, det er en grunn til at det er veteranklasse, og man ser at langrenn utvikler seg, altså. For klare og tydelige bilder på det i dag her i rulleskiløype, som er vår moderne her. Oi, det er en hardt uke du har, altså. Har du tenkt å holde på dette lenger, eller? Nei. Jeg tenkte jeg skulle gi meg når jeg gikk forbi han der Bjørn Dæhlie på antall VM-gull i Falun. Innvede, men så tenkte jeg det er greit å ha litt avstand også. Ettersom du kan, det er jo et comeback mulig, ikke sant? Så greit å ha litt sikringsmargin når man kan legge seg på sofaen. Så jeg tørs ikke helt å gi meg ennå, altså. Venter du blir 50? Ja, det tikker jeg mot den.